sammen? Hører dere meg godt? Mitt navn er Kristine Meek. Jeg er direktør for kommunikasjon, rådgivning og analyse i Medietilsynet. Og jeg har fått gleden av å skulle lose dere gjennom dagens program. For det første så håper jeg jo alle har fått litt mat i kroppen og kaffe i koppen. Vann og diverse. Men for de av dere som synes det var litt mye mat på morgenen, den maten blir stående der etterpå. Og det er anledning til å spise litt og henge litt her etter vi er ferdig. Grunnen til at vi har invitert dere hit i dag, det er jo at vi i Medietilsynet, sammen med Utdanningsdirektoratet og faktisk.no, lanserer et nytt læringsopplegg rettet for ungdomsskoleelever. Det har dere fått i heftet som er på stolen deres. Og vi er jo også veldig stolte over å ha noe konkret å vise til, som vi håper også at mange av dere her i salen vil få nytte av. Bare rent, fordi jeg er litt nysgjerrig, har vi noen lærere i salen? Kan de som er lærere rekke opp hånda? Veldig, veldig bra. Det er jo kjernemålgruppen, gitt at dette er et undervisningsopplegg som kan da brukes på ungdomsskoletrinnet. Vi vil gå litt nærmere inn på dette heftet underveis. Mari Velsand, direktør for Medietilsynet, vil også nevne litt om det. Men jeg kan jo si at på første side her så står det jo hvilke læringsmål dette heftet skal være med å underbygge. Og under oppgave eller aktivitet 5 så står det også litt om hvordan man kan avsløre eller finne ut hva som er sant eller ikke. Hvordan man kjenner igjen falske nyheter. Og det tror jeg kanskje flere enn ungdomsskoleelever kan trenge. Så jeg håper det vil være nyttig. Med oss i dag så har vi vært så heldige å få med oss statssekretær Rikke Sjøberg fra Kunnskapsdepartementet, som vil si litt om hvordan regjeringen ser på dette med kritisk medieforståelse og kildekritikk i skolen. Vi har med oss daglig leder, eller redaktør, daglig leder, redaktør for faktisk.no, Kristoffer Egeberg. Og vi har med oss direktøren for, sier vi fortsatt, nye utdanningsdirektoratet? Nei, utdanningsdirektoratet, Hege Nilsen. Velkommen i tillegg til da Mari Velsand, som er direktør i Medietilsynet. Det som nå kommer til å skje, liksom praktisk, er at vi vil høre noen korte innlegg fra hver av de som jeg nå har introdusert, og så vil vi ha en liten diskusjon mot slutten. Vi vil også da åpne opp for noen spørsmål fra salen etter hvert. Arrangementet det blir streamet, eller strømmet, og det er derfor viktig at den som stiller spørsmål bruker mikrofon, så bare sånn at dere vet det. Og da skal jeg prøve å være så behjelpelig som mulig med det. Da gir jeg ordet til deg. Velkommen. Takk, og så takk for at Kunnskapsdepartementet får lov å komme og være med på liksom finalen i arbeidet. Og takk for at alle dere er her. Det er jo en tidlig start på dagen å møte dunsten av øl nede, men det er veldig fint når man kommer opp hit og det lukter kaffe og det bare er blid i fjes. Med dagens digitale utvikling så er tilgangen på informasjon tilnærmet uendelig. Vi snakket lenge om internett som den demokratiske revolusjonen, der alle skulle få tilgang, alle skulle få delta. Dissidenter i strenge regimer fikk plutselig muligheten til å dele historier og bilder fra situasjonen sin. Det var ikke lenger sånn at redaktører, selv om de er oppegående mennesker, kunne begrense hvem som fikk delta i samfunnsdebatten. Alle skulle med. Kanskje var vi ikke gode nok til å se at dette også gir helt lik tilgang på feilinformasjon. Det at alle kan delta betyr at det finnes ingen faktasjekker, det finnes ingen redaktør som sier at men de meningene der betyr jo at du bygger på helt rare premisser eller helt gale fakta, eller det du sier der stemmer faktisk ikke. Sånn er det ikke. Det er ingen sil. Og i dag synes til og med jeg at det av og til kan være vrient å se. Om du leser en ekte avis eller en falsk avis,
eller en falsk artikel fra en ekte avis, eller en artikel i en avis som ekte, og innholdet ekte, men det noen som har betalt for at det står der. Det kan være vrint for oss alle. Og det med det utgangspunktet vi nå jobber med å vurdere kunnskapen vi gir elevene I det å vurdere gyldigheten og kvaliteten på informasjonen de finner. For de finner informasjonen, den ligger der overalt og tilgjengelig for absolutt alle. Nå jobber vi med fagfornyelsen, som blir den største endringen av norsk skole siden kunnskapsløftet. Alle læreplanene gås gjennom. Alle læreplanene blir nye. Og et av de viktigste målene med fagfornyelsen at vi skal ruste elevene bedre for den hverdagen de skal møte etter skolen. Og der møter de en digital hverdag. Der møter de krav til digitalisering I arbeidslivet. De møter et liv med andre sosiale medier enn skolen forberedte I hvert fall meg på. Og de møter nyheter og et informasjonstilfang som vil være overveldende. Litt for ofte så handler digitalisering av skolen om antall nettbrett. Senest, jeg tror forrige uke, svarte jeg NRK på antall nettbrett som var tilgjengelig for antall elever, og hva skal de elevene som ikke har nettbrett selv gjøre, og det nok nettbrett I skolen? Og jeg kan veldig gjerne diskutere antall nettbrett I skolen, men det ikke det det handler om. Det aller viktigste skolen skal lære barna når det gjelder digitalisering, handler jo om kunnskapen. Om hva du skal bruke det nettbrettet til, og hva slags kritisk holdning du må ha til det du leser der, og det du finner der. Og det er der læreplanene kommer inn. Elevene lærer grunnleggende ferdigheter som å lese, og skrive og regne, og de må også ha digitale ferdigheter som en grunnleggende ferdighet. Hvis vi skal ha oppvoksende generasjoner som deltakende, aktive samfunnsborgere, som I stand til å vurdere informasjonen de får, gjøre kloke vurderinger, ta selvstendige valg på riktig informasjon, så må vi også lære dem god kildekritikk. Du bestemmer har lenge vært en populær ressurs for lærere og for skolene. Derfor jeg ekstra glad for at Utdanningsdirektoratet, Medietilsynet og faktisk.no nå har slått hodene sine sammen og laget et godt verktøy for skolene på kildekritikk og falske nyheter. Det trenger vi nå, og det vil vi helt sikkert trenge mer av I fremtiden. Tusen takk for arbeidet dere har gjort, og så håper vi jo at det vil bli godt spredd og godt brukt. Og som noen har sagt før meg, her det bare å like og dele. Tusen takk skal du ha. Vi går videre I programmet. Jeg kan invitere Mari Velsand opp på scenen. Ser ut som du og jeg har falt opp I samme fargebad I dag tidlig, men jammen har vi ikke det. Det ikke helt tilfeldig heller. Er det ikke det? Vil du fortelle litt om det? Ja, det kan vi bruke ett minutt på. For det altså sånn at vi I Medietilsynet det siste året har jobbet med å fornye vår strategi. Kommer litt tilbake igjen til det, men I bunn og grunn da, så handler det om betydelig mer enn fargebruk, fordi det handler om å tydeliggjøre og synliggjøre hvorfor vi til, egentlig. Og det handler jo om å bidra til statens overordnede mål innenfor medieområdet. Og da dette med å fremme ytringsfrihet og demokrati veldig viktig, og for oss da så har det vært viktig å prioritere hvor det vi skal sette inn vår hovedinnsats, og da har vi plukket ut to viktige områder som veldig mye bygger opp mot, og det handler om mediemangfold, og det handler om den kritiske medieforståelsen som vi må ha for å kunne bruke det mediemangfoldet på en god måte. Og så det da sånn at som en del av den fornyelsen så har vi også sett behov for å modernisere både våre verktøy og våre arbeidsmetoder, og det også ny visuell profil en del av det. Så I dag faktisk første gang som vi bruker vår nye logo og våre nye farger som dere kommer til å se I dag. Det jo litt stas. Ja. Men en av de to områdene som vi jo nå har som hovedsatsningsområder jo kritisk medieforståelse, og det går jo rett inn på dagens agenda, så kanskje du kan få fortell oss litt om hvordan vi skal jobbe med kildekritikk. Det skal vi gjøre. Og først så har jeg lyst til å jeg også si tusen takk både til Utdanningsdirektoratet og faktisk.no som har samarbeidet med oss om det nye læringsopplegget som vi lanserer I dag. Jeg tror at vi
mange gode krefter som må gå sammen I forhold til de utfordringene vi ser på dette feltet. Ja, så var det denne da som virket akkurat I sted. Der. Og som jeg var inne på, medietilsynet, vi jo altså da statens forvaltningsorgan på mediefeltet, og skal bidra da til å oppfylle målene innenfor mediepolitikken. Og mediemangfold, det altså at det et bredt tilfang av medier av god kvalitet, og det at vi har tilstrekkelig kritisk medieforståelse til å kunne ta I bruk det mediemangfoldet på en god måte, helt vesentlig. Og kritisk medieforståelse, det jo det vi skal snakke om I dag. Og hva handler så det om? Og hvorfor det viktig? Jo, det handler om hvordan vi bruker mediene. Det at vi har tilstrekkelig kunnskap til å tilnærme oss det innholdet som vi blir eksponert for på en kritisk måte. Og som statssekretæren nå var inne på, I en stadig økende informasjonsflom, så jo det å navigere og skille fra hverandre, det som sant og usant, kommersielt og redaksjonelt, sånn type ting, stadig mer utfordrende. Og da holder det ikke lenger for oss å være en passiv mediekonsument. Og det mye som kreves. Det store krav, og det kan jo kanskje vi som voksne føle på. Da kan vi jo bare tenke oss hvordan det for de som yngre og mindre erfarne enn oss. I kritisk medieforståelse så ligger det jo at vi kan gjenkjenne og skille ulike typer innhold fra hverandre. Dette med hva som redaksjonelt innhold, hva som kommersielt, som da faktisk noen har betalt for at skal formidles. Det handler om å kunne skille sann informasjon fra usann informasjon, om personvern, opphavsrett og lover og regler I forhold til hva det tillatt å dele, for eksempel av bilder, innhold og musikk. I medietilsynet så kartlegger vi annet hvert år barn og unges digitale medievaner I en stor undersøkelse. Og den siste undersøkelsen nå fra 2018 handler blant annet om hvor barn og unge henter nyheter fra. Og der ser vi at sosiale medier faktisk den viktigste nyhetskilden. Dere ser noen tall her I forhold til hvor mange som da konsumerer nyheter på sosiale medier, sett opp mot da hvor mange som bruker de tradisjonelle medier I denne aldersgruppen da I alderen 13-18 år. Og så det sånn at vi vet fra andre undersøkelser, blant annet ble det offentliggjort en undersøkelse nå I forbindelse med Arendalsuka, at sosiale medier har betydelig mindre tillit enn de tradisjonelle mediene. Og antakelig så det med god grunn, fordi at de sosiale mediene har jo ingen redaktør. De bekjenner seg ikke til et etisk rammeverk. Og det betyr at det større sjanse for å bli utsatt for informasjon som ikke underlagt disse vurderingene. Og desto større grunn det jo da, siden det mange unge henter nyheter, til at vi må hjelpe dem til å ha en kritisk medieforståelse. Vi gjorde en annen undersøkelse I medietilsynet I fjor, nettopp I forhold til dette med falske nyheter. Og den viser at nesten 7 av 10 15-18-åringer mener at de daglig eller ukentlig eksponeres for nyheter som ikke sanne. Og igjen, dette skjer jo da først og fremst på sosiale medier. Og hva gjør de med det når de leser noe som de mistenker at ikke sant? Jo, 35% svarer at de gjør ingenting. Litt flere, 37%, sier at jo, da sjekker vi litt nærmere på nett. Og så det også en del som sier at de snakker med andre, enten det voksenpersoner, foreldre eller venner. Et interessant punkt jo hvordan barn og unge selv vurderer sin kompetanse på dette feltet. Og her ser dere at de har ganske stor tillit til sin egen evne til å tilnærme seg og forholde seg til informasjon. 9 av 10 mener selv at de gode
til å finne informasjon på nett. Og mer enn 7 av 10 har også stor tiltro til sin egen evne til å skille sant fra usant. Og det høres jo veldig bra ut, så da kunne vi kanskje tenke at dette læringsopplegget som vi har presentert i dag, det er det ikke bruk for. Men vi tror jo i Medietilsynet at det er ikke helt sånn. Dette er jo selvrapportering, det er de unge selv som beskriver hvordan de opplever sin egen kompetanse. Så vet vi jo fra annen forskning, for eksempel et doktorgradsprosjekt som ble presentert nylig, der forskeren så direkte på hvordan 15-åringene faktisk agerer på nett, at både navigasjonsferdighetene deres, altså hvordan de finner fram og hvordan de navigerer i denne informasjonsflommen, den kompetansen konkluderte denne forskeren med at var på et svært lavt nivå. Og et tidligere prosjekt som den samme forskeren deltok på, viste også da at kun 7 av ungdommene, når man fulgte hvordan de faktisk gikk fram på nett, bare 7% gjorde en god og velbegrunnet vurdering av kildene. Så det, tenker vi, underbygger behovet for å jobbe mye mer med dette feltet. For å kunne bruke digitale medier på en trygg og god måte, så er det altså behov for verktøy og innsikt i hva som kjennetegner ulike typer medieinnhold. Og det er da bakteppet for den jobben vi har gjort nå, sammen med faktisk og Utdanningsforbundet, for å utvikle dette læringsopplegget. Og det er beregnet på ungdomsskolen. Det består av en presentasjon som kan brukes i en klassesituasjon, og en ganske omfattende veiledning til dere som er lærere. Det har noen filmer, og det har ulike type aktiviteter som da kan brukes i en klassesituasjon. En av de filmene som kan brukes. I forhold til læringsmål, så er det sånn da at når man har vært igjennom dette opplegget, så er tanken at ungdommene skal vite hva som skiller og kjennetegner kilder og innhold som er til å stole på og ikke, når man da bør sjekke nærmere. Hvorfor noen lager falske nyheter og prøver så godt de kan å spre dem. Og også dette med hva som er forskjell på fakta og meninger i mediene. Dere har alle fått et eksemplar av dette veiledningsheftet på print i heftene som ligger på, lå på stolene deres da dere kom. Så er jo tanken vår at dette i hovedsak skal være digitalt materiale. Skulle bare mangle i 2018. Dere fikk det på print i dag for at dere skulle ha litt å holde i og se det her og nå. Men dette vil jo da også være tilgjengelig digitalt, både denne presentasjonen og veiledningen, også fordi at vi ønsker å kunne oppdatere det jevnlig i forhold til nye ting som måtte skje, nye gode eksempler eller andre type ting. Og så håper jo jeg at vi i Medietilsynet og faktisk .no Utdanningsdirektoratet kan fortsette å jobbe sammen. For jeg tror at det er et stort potensial, og at vi kan gjøre flere ting i forhold til dette viktige feltet kritisk medieforståelse. Og så håper vi da at vi gjennom dette opplegget, som jeg også skal si at vi har fått EU-støtte til,
kan bidra da til økt kritisk medieforståelse hos barn og unge. Takk skal du ha, Mari. Da skal vi gi ordet til Kristoffer Egeberg, faktisk.no. Det er dere som har laget den videoen vi nettopp så. Og det er en del rart der ute. Ja. Det gleder vi oss til å høre mer om. Absolutt. Vær så god. Takk. Vi faktisk.no, vi er veldig glade for å kunne bidra til noe så viktig som økt kildekritikk og medieforståelse i skolen. Og vi mener jo at vi må gjøre alt vi kan for å ruste våre barn til dagens mangfoldige informasjonsstrøm. For den synes i hvert fall vi er ganske utfordrende å navigere selv for oss som er voksne. Da vi startet for et drøyt år siden, så trodde i hvert fall ikke jeg at det skulle være behov for å forklare at Norge ikke er et hemmelig medlem i EU. Eller forklare at det absolutt ikke er helt opplagt at tvillingtårnene i USA ble sprengt av CIA. Og de siste månedene så tror jeg flere av dere sikkert har lagt merke til at det blir stadig mer vanlig å se poster og til og med artikler som påstår at Adolf Hitler var sosialist og ledet søsterpartiet til det norske Arbeiderpartiet. Og tenk det, altså, vi er bare to generasjoner siden krigen, og allerede så utfordrer selve fundamentene som vår tid er bygget på. Og det synes vi er skremmende. Og barna, de opplever vi allerede har sitt å stime med. Noe så enkelt som å skille mellom dette med fakta og meninger, hva er forskjellen? Artikler og annonser, sosiale medier og tradisjonelle medier, blogger og content marketing kontra da, nyheter og uavhengig journalistikk. Og barna bruker også andre flater enn oss voksne. De har andre referanser. Da jeg besøkte Rommen skole i Oslo, så var det ingen av barna jeg møtte der som var på Facebook, eller som brukte Twitter. De leste ikke nettaviser, og så heller ikke på nyhetene. Men det de gjorde var å dyrke YouTube, Snapchat og WhatsApp. Og da jeg spurte hva de oppfattet som falske nyheter, så ville flere av barna de ville vite om killer clowns finnes i Norge, og om Slenderman er ekte. Og i deres verden så er dette like viktig som klimaspørsmål og Donald Trump. Og det må vi ta på alvor, og så synes jeg vi skal møte det på en gjennomtenkt og klok måte. Og da kanskje ikke akkurat som jeg gjorde på Rommen skole, hvor jeg da tenkte, hvordan skal jeg forklare Killer Clowns og Slenderman? Så sa jeg, ja, men tenk på julenissen, han finnes jo ikke. Og så... Det var like før jul, og det var ikke populært. Men poenget er i hvert fall at barna må lære seg kilde og bli kildekritiske. De må forstå hva dette handler om. Og de må være i stand til å skille mellom kvalitet og søppel. De må lære seg grunnleggende verktøy for å drive kvalitetskontroll i egen feed. De må rett og slett bli sine egne faktasjekkere. Og derfor så må også lærerne kunne det. Som en av lærerne på Rommen sa til meg, at det er mine nettvaner i klasserommet som barna etteraper. Og derfor, hvis de skal bli eksperter på kildekritikk, så må vi lærere også bli eksperter på kildekritikk. Og da tenker jeg at det læringsopplegget som presenteres i dag er en god start. Og vi faktisk.no, vi prioriterer samarbeid som dette. Oppdraget vårt, det er å øke folks bevissthet om falske nyheter og gi kunnskap og metoder for å bli mer kildekritiske. Det er det våre gjennomganger handler om. Målet, det er å motvirke spredningen av usannheter og falske nyheter i hver og en av vår sin informasjonsstrøm. Og så skal vi legge til rette for en konstruktiv og faktabasert samfunnsdebatt. Og her spiller ikke alle på lag. I sommer så kunne vi avsløre et nettverk av løgnfabrikker som står bak noen av Norges mest delte saker. De mest delte i mai, faktisk. Tenk det. I snitt så ble sakene fra løgnfabrikken Dagmagasinet delt med en 10 ganger så mye som Norges største nettsted, VG-nett. Enkel av de sakene ble delt over 30 000 ganger på Facebook. Og det vi ser er at veldig mange av disse løgnsakene retter seg direkte mot barn og ungdom, og alle sammen er konstruert for å skape stort engasjement og viral spredning.
Alt for mange nordmenn har blitt forbanna på NAV, som ga uføre Roald en pantelapp på 2 kroner. Folk har blitt rasende for det 95 år gamle Greta skulle kastes ut fra pleiehjemmet fordi det skal bygges til asylmottak. Mange har gledet seg til Smirnoff is som skulle komme i sommer. Og så har de blitt skremt av farlig Afrika-veps, livsfarlig blekksprut og en hvithai som ble filmet i Stavanger. Løgnsaken om at man vil få bot for å gå med utlandske flagg på 17. mai, den nådde utlandet og ble til og med faktasjekket i Sverige og Polen. Og folk klikket, og de likte, og de delte. Og for hvert eneste klikk så eksponeres du og jeg for annonser som gjør at de som står bak tjener stadig mer penger på å spre løgner. Og med det polariserende debattklima så glemmer ofte vi at falske nyheter for mange først og fremst handler om en kynisk industri for å tjene penger på å lure oss. Og da byr de seg ikke om politikk, men de bruker akkurat de samme virkemidlene. De bruker virkemidlene for å trigge vårt engasjement. De vil rett og slett få oss til å klikke bokstavlig talt. Og det er på mange måter den samme dynamikken som den nye generasjonen med såkalte influencers bruker, altså bloggerne. De lever av dette, og de lever av content marketing. Idolene de blir eksperter som tester ut betalte produkter som frister våre barn, og så stenger de ut påstander som at det å spise kjøtt er like kreftfremkallende som å røyke. Og det er faktisk helt feil. Og det er jo litt sånn, når vi er ute blant folk, så opplever vi at akkurat det vi har snakket om i dag, at kompetansen på journalistikk og medie er ganske lav. Og selv om ikke falske nyheter er medienes skyld, så viser en undersøkelse at folk flest mener at det er medienes ansvar å rydde opp. Og her er vi ganske stolte også over at norske medier tross alt går foran å vise et slikt ansvar. Faktisk at det nå er en dugnad mellom VG, Dagbladet, NRK, TV2, Polaris Media og Amedia. Og se på mangeårig avis i skolen, som nå heter Mediekompasset. I salen her så tror jeg Aftenposten Junior er. Du har NRK Super, BT Junior, TV2 Skole. Masse satsinger som mediene gjør for å nå frem til barn og unge med kunnskap og kvalitet. Og her kan det, og her skal det gjøres mer. Her må alle gode krefter, mener vi, være med og gjøre en innsats. For det vil alltid være slurv og feil og til og med dårlig journalistikk. Og, vi vil aldri være i stand til å stoppe og hindre løgnfabrikkene i å produsere falske nyheter. Og vi kan heller aldri forby folk å fare med usannheter. Men vi kan forhindre spredningen av dem ved å gi både barn, men også oss selv, en bedre medieforståelse. Ved å gjøre oss mer bevisste på hva som er hva, og hvordan vi skal navigere oss frem til fakta og god kildekritikk. Vi kan rett og slett vaksinere oss mot spredningen, og vi kan hindre oss selv i å spre det videre. Alternativet, det er at flere og flere ikke lenger tror på vaksiner i det hele tatt. Og det er like skremmende som det er sant. Takk. Tusen takk, Kristoffer. Det er spennende og litt skremmende å høre. Jeg skal gi ordet til Hege Nilsen, direktøren i Utdanningsdirektoratet. Vær så god. Tusen takk. Apropos selvrapportering og selvtillit, som Medietilsynets direktør var litt inne på i forhold til våre barn og unges selvvurdering. Det er også slik at 85% av hvite middelaldrende menn selv mener de er flinkere enn gjennomsnittet av menn til å kjøre bil. Digitale kompetanser er altså noe som må læres og utvikles, som alle andre kompetanser og ferdigheter barna våre skal lære i skolen. Og våre digitale barn og ungdommer, de bruker veldig mye tid på skjerm. Men det betyr ikke at den tidsbruken gir utslag i faktiske kompetanser de har behov for å klare seg i skole, samfunns- og arbeidsliv.
Det er mange som har vært inne på at teknologien gir samfunnet vårt både muligheter og noen utfordringer. Både som et bidrag til mer demokrati, men også noen utfordringer knyttet da til falske nyheter og innblanding i valg som vi har sett. Teknologien kan bidra til større grad av åpenhet, flere sosiale arenaer, men vi ser også lukkede nettverk, ekkokamre og informasjonsstrømmer bestemt av algoritmer vi ikke kjenner. Og denne teknologien den gir selvfølgelig også skolen både muligheter og utfordringer. Teknologien kan og bør bidra til mer, bedre og mer tilrettelagt læring. Men den kan også være en distraksjon. Teknologien kan bidra til inkludering av sårbare elevgrupper, men den kan også være en arena for ekskludering. Teknologi er integrert i alle våre liv og i hele samfunnet vårt, og det betyr selvfølgelig noe for hvordan vi som utdanningsmyndigheter skal tenke om skolens rolle og skolens ansvar. Og så vil sikkert noen hevde at skolen kanskje henger litt etter andre deler av samfunnet, med hensyn til å integrere og muliggjøre seg teknologi. Og da har jeg lyst til å peke på at det er også viktig å huske på at skolen er og skal være en arena for læring, mestring og trivsel. Skolen forvalter vår viktigste arv, våre barn. Læring tar tid, og barna våre er lang tid i skole. Og skolen som institusjon har derfor innebygde mekanismer som verner om denne institusjonen. Og teknologiens raske utvikling strever litt i møte med denne institusjonen. Våre barn og unge som vokser opp i en digital verden, de ser verden litt annerledes enn oss som har vokst opp i en verden som også var kun analog. Og jeg tror det er krevende for oss som har den analoge hukommelsen og sette oss inn i at våre barn og unge, de ser ikke denne todelte verden. Det er en konstruksjon som vi, med den hukommelsen, sitter på. Og jeg tror vi må tenke igjennom hva det betyr for hvordan vi tenker om læring. Og jeg har lyst til at vi skal ta utgangspunkt i det faktum at vi har en norsk skole. Det skjer veldig mye bra i norsk skole, også når det gjelder å ta teknologi i bruk. Og det er ingen tvil om, som statssekretæren også pekte på innledningsvis, at det er høye ambisjoner for skolens oppdrag, også på dette feltet. Og disse ambisjonene, de er i stor grad nedfelt i lover og regelverk som rammer inn skolens oppdrag. Også FNs barnekonvensjon sier noe om barnas rettigheter til informasjon og tilgang til media. Og da må de selvfølgelig lære noe om hva som er god informasjon og kunne utforme strategier for å gjøre gode vurderinger. Opplæringsloven har høye ambisjoner, og den sier kort og godt at alle barn har rett til læring, mestring og trivsel. Og skolen skal ikke ruste barna kun for læring, men også til deltakelse i arbeidsliv og samfunnsliv etter skoletiden. Og når vi da vet at store deler av barnas tid går med til å bruke internett og andre medier, så må vi også bidra til å gi de ferdigheter og kompetanse til å mestre den delen av livet. Opplæringsloven understreker også rett til godt læringsmiljø, og det gjelder selvfølgelig også på digitale flater. Så skolens ansvar handler ikke bare om læring, det handler også om trivsel og mestring i andre livssituasjoner. Statssekretæren pekte på at vi har digitale ferdigheter som en av fem grunnleggende ferdigheter i norsk skole. Og det var vi faktisk ganske tidlig ute med som land, å peke på det som en av fem viktige grunnleggende ferdigheter som våre barn skal lære seg. Og jeg tror flere har snakket litt sånn implisitt om det, men jeg tror det er veldig viktig for oss som har denne analoge hukommelsen,
og ha en veldig eksplisitt erkjennelse av at læringsprosesser i dag, de ser veldig, veldig annerledes ut enn da vi selv gikk på skole, da vi selv hadde grunnleggende opplæring. Og de prosessene vi krever at våre barn skal ta del i og mestre, de er langt mer krevende enn den verden vi opplevde når vi kunne forholde oss til en bok i ett fag, og prosessen fremstår som langt mer lineær enn det den gjør for våre barn og unge. Og nettopp derfor er det i læreplanverket lagt vekt på digital kompetanse som en grunnleggende ferdigheter. Nettopp derfor er dette tatt ned i læreplaner for fag som kritiske vurderinger, kritisk tenkning, nettopp for å ruste de for å ta i bruk den type læringsprosesser som de har tilgang til. Digital dømmekraft, det betyr for våre barn faktisk å kunne personvern. Det betyr at de skal kunne vise hensyn til andre på nett. Det handler om å gi de strategier slik at de unngår uønskede hendelser, og også selvfølgelig evne til kritisk og etisk refleksjon. Kritisk vurdering og kritisk bruk av kilder, det er en forutsetning for god bruk av digitale verktøy. Og dette med kildekritikk og digital dømmekraft, det går altså igjen flere steder i læreplanverket. Og som Medietilsynets direktør var inne på, når vi har barn og unge som bruker og konsumerer så store mengder av både sin tid og sin læring på nett, så vet vi samtidig at de ikke mestrer det på den måten vi mener at de bør mestre det. Da er det viktig at vi holder ambisjonene høye også fremover. Og som statssekretæren var inne på, vi jobber med fagfornyelsen, og vi har en ny overordnet del, verdigrunnlaget for skolen, og der understrekes det nettopp viktigheten av kritisk tenkning og etisk bevissthet. Skolen skal bidra til at elevene blir nysgjerrige og stiller spørsmål, utvikler vitenskapelig og kritisk tenkning og handler med etisk bevissthet. Dette er fra overordnet del, som gjelder altså hele grunnopplæringen fra 1. til 13. trinn. Vi stiller høye krav til våre barn, og da er det viktig at vi gjennom de rammene vi legger for skolen bidrar til at de nettopp utvikler disse nødvendige kompetansene. I fagfornyelsen jobber vi med reviderte læreplaner i alle fag, som statssekretæren var inne på. Og dette med kilder, informasjon, vurdering av dette er viktig ikke bare for elevenes læringsarbeid, men også fordi vi ønsker å sette våre barn og unge i stand til å være demokratiske borgere som deltar i samfunnet, som deltar i arbeidslivet, og som bruker sin stemme og sine oppgivelser på en hensiktsmessig måte. Teknologien, den har endret måten vi lærer på, måten vi kommuniserer på, måten vi finner informasjon og måten vi tilegner oss kunnskap. Dette skaper selvfølgelig også både muligheter og utfordringer for de som skal lære bort. Lærernes kompetanse er ikke minst viktig i de forventningene og de ambisjonene vi har for hva våre barn skal kunne. Og vi vet at her er det mange lærere som kjenner på at de trenger påfyll. Vi vet at det er store variasjoner i hvordan man vurderer sin egen kompetanse. Det er store variasjoner på hvordan man har tatt teknologi i bruk på de ulike skolene. Og det er store variasjoner i hvor langt man har kommet til å endre måten man underviser på i forhold til å kunne utnytte de positive mulighetene i teknologien, slik at vi faktisk får til å bruke teknologien slik at vi får en bedre og mer tilrettelagt undervisning for hvert enkelt barn. Derfor har Utdanningsdirektoratet i samarbeid med universitet og høyskoler utviklet videreutdanning i profesjonsfaglig digital kompetanse, som viste seg å være veldig etterspurt og veldig populært. Og vi har også tilbud om videreutdanning i programmering. I tillegg har vi utviklet ressurser, iktplan.no, som er en åpen og gratis nettside for alle som jobber med digitale ferdigheter fra barnehage
og skoler og til lærerutdanningen. Og den ressursen som lanseres i dag, den skal selvfølgelig også være et bidrag til å øke lærerkompetanse og bedre undervisning på viktige temaer i skolen. Den er på, tilgjengelig på Du bestemmer. Den snakket statssekretæren varet om, så det skal jeg ikke utdype videre. Men oppsummert, for å nå de høye ambisjonene i læreplanverket, er det viktig at skolen tar teknologien i bruk og gir sitt bidrag til å utruste barn og unge med gode digitale ferdigheter. Takk for meg. Takk for det, Hege. Da kan du ta deg den myggen, og så kan jeg få invitere alle opp på scenen, så kan vi ha en liten diskusjon, og så skal jeg også be tekniker komme og kanskje skjøte på denne ledningen litt, sånn at hvis det er noen spørsmål fra salen etterpå, at vi får hjelpe hverandre og sende mikrofonen av gårde. Jeg så det var litt faretruende kort ledning her for de som satt på bakerste rad, hvis det skulle være noen spørsmål. Mari, du var jo litt inne på det i ditt innlegg, at de er jo ganske godt fornøyd med seg selv, da, disse ungdommene. Har vi egentlig sånn veldig god grunn til å betvile de, og driver vi og krisemaksimerer litt her og sier nei, nå må dere lære? Jeg tror jo, som jeg sa i sted, at vi skal være veldig oppmerksom på at dette er selvrapportering, og det er de selv som vurderer sine egne kompetanser og kunnskap og innsikt på dette feltet. Du ga jo også et eksempel på andre felt også, der vi kanskje kan ha lett for å overvurdere egne evner og egen kompetanse. Så det tror jeg vi skal være obs på. Og så har vi også da forskning der forskere har fulgt rett og slett unge hvordan de navigerer, hva de gjør når de er på nett, som da konkluderer med at både denne navigasjonsevnen og måten de vurderer kilder på langt fra er på et nivå slik vi ønsker det. Så vi tror jo fortsatt at det er et stort behov for å jobbe med dette området. Jeg kan jo bare følge opp med et oppfølgingsspørsmål der i forhold til, ja, men hva skal så Medietilsynet gjøre med dette? Vi i Medietilsynet er jo veldig opptatt av å ta utgangspunkt i fakta og innsikt. Så det er jo en av grunnene til at vi blant annet gjør denne store undersøkelsen om barn og unges digitale mediebruk, som vi gjør en gang annet hvert år. Der spør vi mange tusen barn og unge i alderen 9-18 år, og også mange tusen foreldre om ulike deler av barn og unges mediebruk. Så det kommer vi til å fortsette å gjøre. Så ser vi også at vi har et stort behov for mer innsikt nettopp om det feltet som vi har vært inne på i dag. Og da ikke bare blant barn og unge, også veldig interessant å se blant voksne, hvordan står det egentlig til med denne kritiske medieforståelsen. Og da kanskje ikke bare hvordan man selv vurderer, men rett og slett ved å se hvordan man agerer. Så vi jobber også med planer om å gjøre en stor kartlegging, rett og slett i forhold til dette med kritisk medieforståelse i et litt bredt perspektiv. Det er jo mange elementer av det, enten det handler om å skille redaksjonelt og kommersielt innhold, eller det handler om personvern, eller hvordan man bør eller ikke bør dele bilder. Så vi ønsker å rett og slett hente inn mer informasjon, for igjen å vite mer om hvor skoen trykker, og gjerne da i samarbeid med andre, kunne utvikle adekvate tiltak. Ja, vi er jo alle prøver denne mye. Vi er jo alle enige om at vi har en utfordring her, og så er det litt som sånn, Kristoffer, du var inne på at hvis vi har stor tillit til mediene, og da tenker jeg vi, det er på kanskje det voksne vi da, og kanskje de unge ikke er like mye eller gode mediebrukere som vi er vant til å være. Altså, hvem har ansvaret for å styrke de unge for nettopp å møte de utfordringene som du tegnet opp? Ja, det vi er opptatt av er jo at dette må være et kollektivt ansvar for hele samfunnet. Altså dette, vi ser jo tendenser til at tilliten til institusjonene er under angrep, at tillitene til mediene er under angrep, og alle må gå litt inn i seg selv og se hvordan kan vi
jobbe aktivt for å styrke tilliten og ikke minst forståelse for det samfunnet vi lever i. Og her er jo kritisk medieforståelse et utrolig viktig element, og ikke minst kildekritikk et viktig element. Og der ser vi, som jeg sa, når vi opplever jo at generelt så er det kunnskapsnivået ganske lavt. Vi har nok ofte tatt for gitt at også voksne har de egenskapene og verktøyene som skal til for å skille mellom kvalitet og søppel, at voksne skjønner forskjellen. Men det er bare å se på, og dette har egentlig mediene vært klar over i alle år også, bare alle de telefonene som kommer inn og sier ja, jeg leste den annonsen din forleden, nei, ja, den artikkel, og så bare de der grunnleggende tingene som ikke sitter hos alle, som vi må jobbe med hver eneste dag. Det er jo mange som roper på skolen for det ene og det andre, og nå må skolen sette aldersgrenser, og nå må skolen oppdra barna våre og i det hele tatt. Altså, har du noen tanker rundt dette her med skolens ansvar og foreldrenes rolle, som Kristoffer også er litt inne på, at det er kanskje ikke alle foreldre som er helt trygge på dette selv? Ja, altså, jeg er veldig glad for de perspektivene som trekkes frem her, nettopp at dette er en utfordring for samfunnet, og dermed er det også veldig mange aktører i samfunnet som har ansvar for å bidra til å heve kompetansen. Og vi snakker jo ikke bare om kompetansen til barn og unge, vi snakker om kompetansen også til hele voksenbefolkningen på dette feltet. Og jeg har bare lyst til å si at en av grunnene til at vi arbeider med fagfornyelsen, det handler nettopp om dette ropet etter at skolen er svaret på det meste. Og det har ført til at skolen har blitt veldig full av ambisjoner og målsettinger, og det har vært et ønske om å rydde i dette for å gjøre en prioritering av å lære utruste barna våre med de kompetansene som er nødvendige for at de skal klare seg i et fremtidig samfunns- og arbeidsliv. Og skolen skal definitivt ta sin del av ansvaret for dette, men vi kan på en måte ikke ende med en diskusjon om at dette er lærernes ansvar, dette er skolenes ansvar, her er det mange i samfunnet som har et ansvar, og ikke minst er jo foreldre både gode rollemodeller og nær barna sine i vesentlig større deler av tiden enn det lærerne er med sine elever. Mari, du hadde litt. Jeg ville følge opp litt akkurat det, for det er jo vi i Medietilsynet også opptatt av. Altså både det at mange må ta sin del av ansvaret, men ikke minst at foreldrene spiller en viktig rolle her. Og vi vet igjen, for å komme litt tilbake til den store barn- og medieundersøkelsen vår, så vet vi at mange barn og unge selv opplever at foreldrene er for lite engasjert i det de holder på med på nett. De opplever at foreldrene er atskillig mer opptatt av og interessert i hva de driver med av og til på å se analoge fritidsaktiviteter, stå og heie på fotballbanen, eller spørre hva de gjorde på siste teaterøvelse, enn faktisk å sette seg ned med dem og finne ut av hvilke dataspill er det de spiller, hva er det som skjer der, aldersgrenser, og så videre, og så videre. Og selv om det ikke alltid kan virke sånn, det vet vel vi alle som har barn i en viss alder, selv om det ikke alltid kan virke som om de er så opptatt av å snakke med oss om sånne ting, så svarer de i hvert fall i våre undersøkelser at de gjerne vil snakke om foreldrene, med foreldrene sine om dette, så jeg tror det er viktig. Og så bare kort til det med skolen, jeg tror det er utrolig viktig at disse tingene nå etter hvert får lov å gjennomsyre liksom på tvers av alle fag. Altså det er ikke nødvendigvis et eget fag liksom med kildekritikk, men det må liksom være noe som jeg tror man snakker om, enten det er norsk eller samfunnsfag eller hva det nå måtte være, fordi at vi henter informasjon digitalt, enten det er på det ene eller det andre feltet. Kristoffer? Ja, bare undersøke det siste, for disse ferdighetene er jo ikke noe som på en måte bare må puttes inn i et fag, men som må ligge som en sånn grunnplattform for alle. Enten jeg lever i skolen, eller jeg er lærer, eller det er oss vanlige. Altså den med kildekritikk og medieforståelse, det å være i stand til å bli sin egen faktasjekker, det tror jeg er så grunnleggende i alle fag, i alle deler av livet, enten man møter helsevesen eller alternativ medisin, eller ja, som hvis jeg var inne på vaksinemotstanden som er økende. Alle disse tingene er så viktige, så man må på en måte prøve å bruke alle plattformer og arenaer til å i hvert fall snakke om det og prøve å jobbe for en forståelse av det.
Kan det være en idé å, altså jeg klikket inn på en sak her nå nettopp hvor Ingunn Solheim angivelig skulle blitt sparket fra Dagsrevyen for hun skal promotere sin nye skjønnhetskrem som får botox til å blekne. Og jeg gikk inn på den artiklen litt fordi det trigget meg. Jeg tenkte sånn, hæ, stemmer det? Og fordi jeg ville se litt hvordan er det egentlig disse sakene lages. Og selve inngangsporten er utrolig fristende. Og at vi kanskje kan være litt sånn ærlige alle sammen på at så klart man kan gå på. Men da, hva gjør vi da? Mm. Noen som har noen kommentar til det? Ja, altså jeg skulle jo ønske at mange av disse undersøkelsene som går på om du er i stand til å se falske nyheter i, det er på en måte nesten et varsko når, sånn som barna her var det opp til 80% eller noe som mente at de var godt i stand til å gjøre det. Det vet vi ikke stemmer, men det betyr jo at kanskje de ikke da skjønner når de blir utsatt for det. Altså det er nesten bedre å være skeptisk og innrømme at, vet du hva, jeg er litt usikker på dette. For da har du i hvert fall et godt utgangspunkt for å nettopp være skeptisk og kildekritisk, er når du ikke er så skråsikker på at du takler dette fint. Og det eksempelet du har der også har gått litt under radaren, tror jeg, også i Norge, dette med de klassiske løgnfabrikkene, altså disse som er rene kommersielle initiativer for å tjene penger enten på annonser eller i dette tilfellet på et produkt. Og problemet her er jo at veldig mange av disse sakene annonseres også gjennom type Google AdSense, som gjør at du får annonser for disse falske sidene inn på ekte sider, altså hos VG, hos Dagbladet, hos sider som man tror på, men fordi man ikke lenger har annonseavdelinger som på en måte tar et kvalitetssjekk på dette, og det går gjennom nye systemer og går til Google og via Facebook og sånne ting, så knyttes dette til legitime sider som gir legitimitet til nettopp falske sider, og det er et kjempeproblem. Og nettopp derfor også å snakke med barn og unge om hva er det som skiller redaktørstyrte medier fra andre typer medier eller annen type innhold, tenker jeg også er viktig. For det er jo noen ting som, noen mekanismer som disse mediene har, nettopp som du sier, for å hindre at ting kommer på som da ikke er kvalitetssikret, som ikke andre informasjonskilder har. Altså, tror jeg kanskje også, vi er jo veldig heldige som bor i Norge, som er et land med veldig stor grad av tillit. Vi stoler på hverandre i dette landet. Og det er klart at det å på en måte lære seg en da litt grunnleggende, kritisk, eller kanskje mer kritisk tilnærming, det er krevende ikke bare for skolen, men for hele samfunnet. Jeg tror vi skal høre om det er noen som har noen spørsmål fra salen. Der har vi en bak der, så da må folk hjelpe meg. Og hvis du reiser deg og sier navnet ditt, så kan du få mikrofonen her hvis dere bare hjelper. Hei, mitt navn er Ann Berit Hultin. Jeg kommer fra Norsk Bibliotekforening. Jeg har ikke et spørsmål, jeg har vel mer en kommentar. Flere sa fra scenen at det er viktig dette med at mange gode krefter går sammen i dette arbeidet, og det er jo veldig riktig. Jeg vil jo da si at i tillegg til dette undervisningsopplegget så har man skolebibliotek og skolebibliotekarer. Jeg tror nemlig det at i faktisk.no så er det ansatt bibliotekarer som nettopp gjør faktasjekk. Dessverre blir ofte skolebibliotek ikke, og skolebibliotekarer ikke nok brukt, så jeg vil jo oppfordre alle lærere som har et godt skolebibliotek og som har en utdannet skolebibliotekar til å bruke dem, og bruke dem gjerne i dette undervisningsopplegget. Og skolebibliotekaren er ikke bare for eleven, den kan også hjelpe læreren i å få en større kildekritikk. Og så vil jeg jo bare si da at Bibliotekforeningen og Aksjonsskolebibliotek, som er en del av, vi vil gjerne være med på dette arbeidet. Takk. Fortjener en applaus, synes jeg. Ja. Er det noen andre som har spørsmål fra salen? Ja, der var det. Der kunne jeg bare sendt videre bak her. Du kan reise deg opp. Du kan jo komme litt fram her, du, siden du har så lett tilgang. Hei, jeg heter Martin Folkberg, jeg jobber i
pedagogstudentene I utdanningsforbundet som representerer lærerstudentene her I Norge. Og jeg noterte meg at dere alle trekker frem viktigheten av læreren sin kunnskap om, om mediekritikk for at vi skal kunne videreformidle det her til elevene. Og da vil jeg spørre litt om hvilken rolle lærerutdanningen spiller her, for vi snakker dessverre med veldig mange lærerstudenter som ikke har hatt den eneste forelesning og den eneste pensumtekst om kildekritikk eller I det hele tatt om noe digitalt på pensum. Så hvordan løser vi det? Godt spørsmål. Vil du begynne, Hege? Det er flere fra departementet her som sikkert kan snakke mye mer berettiget på vegne av lærerutdanningen enn meg, men jeg tror kanskje at noe av det samme som på en måte kjennetegner litt sånn tregheten I norsk skole, kjennetegner selvfølgelig også utdanningsinstitusjonene innenfor høyere utdanning. Men jeg har lyst til å si at jeg mener det foregår veldig mye positivt også på lærerutdanningene nå. Og på en måte for å, og det var derfor jeg tørte å ta ord I det hele tatt på denne saken, nettopp fordi jeg føler at jeg kan si det. Jeg mener at det foregår veldig mye positivt på lærerutdanningene I forhold til både bevisstheten rundt denne type kompetanse, og ikke minst det at vi har hatt et aktivt samarbeid med lærerutdanningene for å utvikle et videreutdanningsopplegg på profesjonsfaglig digital kompetanse. Som har blitt veldig godt mottatt og som forhåpentligvis vil bidra til å utvikle kompetanse hos både lærerutdanningsinstitusjonen men også hos de lærerne som utdannes der. Ja, Mari? Jeg synes jo du tar opp et veldig viktig tema, for det klart at hvis lærerne skal være I stand til å gi god undervisning på dette feltet til sine elever så må jo de også settes I stand til å gjøre det. Og så jo en ting hva man lærer på skolen, men utviklingen skjer jo I et rivende tempo. Så jeg tror etterutdanning og det at man liksom hele tiden også får påfyll som lærer for å kunne jobbe med dette feltet på en god måte, minst like viktig som at man har det også som en del av grunnutdanningen. Da nærmer vi oss slutten. Det noen som brenner inne med noe? Oi, da må du komme frem. Hei, jeg heter Vidar Hemmingby. Jeg jobber på Kjellervolla ungdomsskole. Jeg skal prøve å være veldig rask. Dere nevnte overtro på egne evner, at ungdom har det, og middelalderende hvite menn har det. Kanskje befolkningen for øvrig generelt har det. Vi ble også utsatt for falske nyheter, og dere var litt inne på det I forbindelse med ekkokammer og sånne ting, og personlig så bruker jeg jo Twitter og Facebook en del, og ungdom kanskje ikke så mye, men likevel så blir jo dette fort ekkokammeret som hvor vi får feed fra våre egne likes og hvem vi følger og sånne ting. Så jeg lurer på å gå an og si et par ord om kildekritikk I forhold til om det kan være også litt selvransakelse I forhold til, ja. Ja, Kristoffer? Ja, jeg synes det et veldig godt poeng. Og altså, hele sosiale medier jo på mange måter et slags gedigent ekokammer, hvor vi, veldig mange av oss I hvert fall utleverer en solskinshistorie av virkeligheten. Og jeg tenker at du snakket om den todimensionale på en måte hukommelsen for de som eldre enn barna våre I hvert fall, og kanskje eldre enn deg igjen også. Så tenker jeg at det et utrolig godt poeng, for det vi lever I så mange ulike dimensjoner I dag, hvor egentlig hele vår, altså ta mobiltelefonen din, altså alle apper du har bygd på ulike filtre og manipulerer virkeligheten. Du kan putte på hatter og barter og andre bakgrunner og sånt, og det den hverdagen som barna våre lever på Snapchat, det nesten ikke et eneste ekte bilde som går over den kanalen. Og jeg tenker jo hva det gjør med den fremvoksende generasjonen I forhold til de ekte mediene også. I mediene generelt så det en ganske stor diskusjon om dette med manipulering av bilder ikke sant? Disse grensene om de flyttes eller ikke, vil de flyttes med en ny generasjon hvor alle enige om at det helt greit å pynte på farger og bakgrunner og alle feriebilder ser perfekt ut og man kan pynte litt og putte altså, hele den manipulerte virkeligheten en virkelighet som folk stadig større trekkes inn I fordi man stadig mer online og jeg
ser jeg at det er utfordrende å stå imot. Og da, det er liksom det er vaksinebegrepet, at man kanskje i stor, for stor grad aksepterer det også. Jeg tror det er vanskelig å finne ett enkelt middel mot det, men det er jo der jeg tenker at i hvert fall sånne samarbeid som dette og andre samarbeid, andre tanker, at vi må lærerutdanning, biblioteket ikke minst, som jeg vet er superinteressert. Vi har fått så mange henvendelser fra biblioteket rundt omkring i landet om vi ikke faktisk kan komme og ha møter der for vanlige folk. Det er en start, dessverre så er få ressurser foreløpig på dette arbeidet i Norge, men jeg håper jo at vi kan komme et sted hvor dette, at vi får et tilbud til alle om å lære seg grunnleggende kildekritikk, enten det er fra den ene eller den andre parten, i hvert fall snakke om det, ha noen debatter om det. Med andre ord så høres ut som det er litt selvransakelse er på sin plass. Ja. Vi må slutte. Vi kommer til å være her litt etterpå for de som eventuelt har noen spørsmål. Mari, du har en liten ting til de som har, det står der under Palmesus, til de som har vært og deltatt. Så hvis Rikke Sjøberg kunne også komme opp og motta et lite nett med vår nye logo på. Så tusen takk skal dere ha.